Godt nyttår, folkens! Nytt år, nye muligheter. Nytt år, nytt utstyr. I dag har jeg endelig skaffet meg et ordentlig videokamera. Jeg er ganske lei av å bruke telefonen min som kamera, primærkameraene lenger. Så jeg vil bytte ut til et litt mer avansert videokamera, rett og slett. Derfor har jeg gått til innkjøp av dette her. Det er Sony ZV-1M2. Det skal være meget bra for vlogging, blant annet. En sånn kniv som dette her, det er genialt. Funker fjell til pakker og sånne ting. Bruksanvisninger, det har vi ikke noe bruk for. Da har vi her sikkert noe artige greier. Er det... Ja, det er rett og slett vindhetta til mikrofon. Jeg kommer nok mest sannsynlig ikke til å bruke mikrofon innebygd på kameraet noe særlig mye. Nettopp for at jeg har den DJI-micen der. Batteriet, det kan jo være kjekt å ha selvfølgelig. Det er ikke så veldig bra batterikapasitet, synes ikke jeg da. Det virker som. Det er rett og slett bare ca. 75 minutter med kontinuerlig opptak. Det er meget mulig at det holder i massevis det altså, men det hørtes lite ut. Hvis man måler batterikapasiteten i stillbilder, antall stillbilder, for det er jo et digitalt kompaktkamera, så skal det visst nok være tilsvarende ca. 290 bilder. Så det er jo en del, men vi får se hvor fort jeg kjøper meg et ekstra batteri eventuelt. Det var faktisk litt tyngre enn jeg forventet. Nå vet jeg jo at det skal være ca. 292 gram, men det kjentes tyngre ut, og det er jo en bra ting, spør du meg. Hvis det er litt tyngre, så er det kanskje litt bedre kvalitet. Hovedårsaken til at jeg ville ha det her, det er jo for at det er 4K-kamera. I Full HD så kan det filme i slow motion opp til 120 fps. Kanskje kommer jeg til å bruke det. Jeg er alltid usikker på hvorvidt jeg bruker slow motion egentlig, for jeg mener at jeg burde bruke det mer. Eller så er det dessverre bare 30 fps på 4K-oppløsninger på videoen da. Hvorfor det er et bra alternativ som vloggingkamera? Det er nok på grunn av den skjermen. Den kan flippes ut og vendes. Sånn at når du filmer deg selv, så ser du faktisk at du er med i bildet. Det objektivet her, det er 18-55 mm. Det er en blenderåpning fra vidvinkel på f1,8, og på tele, altså zooming, så er det opp til 4. Det som er litt kult med det her, som jeg aldri har hørt om, men det kan jo være for at jeg ikke har sjekket noe mye sånn type kamera tidligere også, at det faktisk er innebygd ND-filter. Det synes jeg er litt fancy. Det vil si at er du ute i sollys og sånt, så kan du bare trykke på noen knapper, og så sette den på automatisk ND-filter og dempe lyset betraktelig. Det er kombinert med at det er en sånn ansiktsgjenkjenningsfunksjon som gjør at hvis den oppdager et ansikt, så justerer den farger sånn ut ifra det ansiktet, sånn at den justerer omgivelsene da, ut ifra hvordan ansiktet skal bli. Autofokusen på kameraet her, det skal være meget bra. Det er en superrask hybrid autofokus med ansiktsgjenkjenning, som jeg har nevnt, og produktpresentasjonsinnstilling. Den er også litt fancy. Det hadde vært en fordel å bruke for eksempel på den unboxing-videoen her. Det vil si at normalt så er kameraet fokusert på for eksempel ansiktet mitt,
Men hvis jeg popper opp en sånn en, så kan jeg ha ansiktet på siden, men den vil fortsatt fokusere på objektet som er nærmest kameraet, sånn at jeg kan vise frem for eksempel produktet når jeg holder på å snakke om det. I stedet for at man kanskje holder foran ansiktet sånn for at det skal fokusere på akkurat den her da. På stillbilder så er det opp til 315 fokuspunkter, og på videoopptak så er det opp til 273 fokuspunkter på det kameraet her. Øyegjenkjenningen den funker visstnok både på mennesker og på dyr. Så det vil si, hvis jeg skal filme Goliat eller lage en video med han, så kan det hende at jeg faktisk får fokusert på han automatisk også. Det siste jeg kan nevne er at det er en egen bokebryter. Det bokeh, det var egentlig litt fremmed ord for meg for inntil noen uker siden, men det er basically at den gjør ansiktet i fokus, og så slører den ut bakgrunnen mer, sånn at ansiktet kommer mye mer frem da, i bildet. Den har en treveis mikrofon, og den kan du stille inn automatisk, sånn at den vil følge hvis jeg går rundt og filmer, og så snur jeg kameraet, så vil den høre lyden fra stemmen min, og så bruker den mikrofonen som er nærmest. Altså lyden fokuserer på der den kommer ifra da, på en måte. Ellers så er det 20,1 megapixel kamera. Og så er det jo en 3-toms touchskjerm. Så det jeg regner med kanskje at, jo, norsk var det jo faktisk. Nå er det tilkobling til blåtanna her med telefon, og telefonen bruker jeg jo akkurat nå til å filme, siden jeg ikke har fått i gang kameraet her ennå. Heldigvis kom det jeg håpet på, at jeg kan koble til smarttelefonen ved en senere anledning. Området dato og tid, ja da, vi kjører på. Vi er ikke i Lisboa eller London, men vi er faktisk i Berlin, Paris. Ok, og vi skal ha dag, måned, år, dato, klokkeslett, så nå er det faktisk 1.1. i 2025 av alle ting. Og klokka har blitt, nå er det sent, ser jeg, 22:27. Sveip til venstre, høyre, opp, ned på skjermen for å vise eller skjule berøringsikonet og FN-menyen. Ok. Oi, der kom linsa ut. Det var egentlig det jeg tenkte å ta deg med igjennom. Jeg håper du vil bli med i 2025 på et nytt eventyr med nye videoer. Jeg har bestemt meg for at jeg skal lage flere videoer i det året som kommer. Og med et sånt kamera som det her, så kan det godt hende at jeg får til litt flere videoer, litt bedre videoer, og får prøvd meg på litt andre ting enn de typiske droneinformasjon-videoene som jeg har laget så langt. Jeg kommer fortsatt til å oppdatere innenfor drone, og jeg kommer garantert til å bruke droner en del også. Så ikke vær redd for det. Du får si ifra om du har erfaring med det kameraet her, eller om du har et annet kamera som du liker veldig godt, som du vil anbefale til eventuelt andre. Er det noe du lurer på? Er det noe du har lyst til at jeg skal filme? Har du et ønske av en film jeg skal produsere på noe vis? Eller ønsker du å være med i en produksjon? Si ifra i kommentarfeltet under, eller send meg en direktemelding. Send meg e-post, eller hva enn som du føler for. Takk for at du fulgte med på unboxingen her. Jeg har ikke laget mange av dem, og jeg føler ikke at jeg er noen ekspert på det. Men jeg har veldig lyst til å dele hva som foregår med Foss dronefoto, og da er jo dette et av tingene som opptar meg nå for tida. Og så har jeg et spørsmål til slutt. Har du funnet et behov for en dronepilot ennå? Vi snakkes!